Det er showet som folk elsker å hate, og som haterne likevel ser på. Lørdag kommer showet til Trondheim og Trondheim Spektrum. Det har vært utsolgt ganske lenge, så ble det sluppet noen billetter nå i uka her, og de ble også revet bort med en gang. Men det kommer nok til å slippes noen få billetter også inn mot helga, så det er omhør å følge med hvis man har lyst til å få med seg her live. Trolig artig at det er så stor interesse rundt Melodi Grand Prix når det blir lagt til Trondheim, og artig for Trønderen, men også artig for NRK da, som har valgt å legge det ut av Oslo og oppleve et fullsatt Trondheim Spektrum. Så det er artig for absolutt alle som er involvert. Hvordan skal folk komme seg hit på lørdagen? Godt spørsmål. Nå er det jo ikke veldig mange parkeringsplasser utenfor Trondheim Spektrum, så vi oppfordrer jo alle som skal hit til å enten parkere i byen eller ta buss, rett og slett. Nå tar det bare 12 minutter å gå fra torget og ned til Spektrum, og en nydelig spasertur langs Nidelva. Og på de tidligere konsertene vi har hatt, så har det fungert helt utmerket. Så vi oppfordrer folk til å ta kollektivt og bruke beina, og møte opp i god tid. Det er lurt. Altså, dette er den største musikkproduksjonen som er å finne i Norge. MGP er en stor folkefest, og MGP er jo kjent for å være et show, hvor du har mye fine artister og mye fin musikk, men det skal være mye lys, det skal være mye pyroeffekter, det skal være mye greier. Så at dette er en stor, stor produksjon. Det ligger jo veldig til rette for å gjøre en stor konsertproduksjon her. Det er mørke vegger, det er en logistikk, det er mange tilhørende lokaler som gjør at det er veldig egnet for store produksjoner. Sånn at dette er et bra sted å være, og jeg har en følelse at det blir mer av dette her, hvis du får lov til å komme, og vi kommer jo gjerne.